Stavanger, the most beautiful city. Ops, ja, det forsvant hele vignetten ifra Stavanger. Kanskje det forsvant i tåken. Stavanger sliter med tåke, det gjorde de i går også. Det var litt regn, ikke så mye. Egentlig det er ikke meldt regn, kanskje det er tåken som klumper seg til. Godt vær er det knappest i alle fall. Ha en riktig god dag i Stavanger, så får vi håpe at det blir litt mer sånn som det blir avsluttet, altså. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er et skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Nå begynner det å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå begynner det å stige her oppe. Det begynner å stige. Nå var det sånn de jobber under krigen nå, for å finne disse sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut og utlovet ikke det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.